Kjører vi her de øvrige. 1500 meter, 18,3 inn mot den siste svingen. Galopp for en Maharaj. 4 good vibes i ryggen. 3 Galina Diamond. Utvendig traver 5 Dame Bessie. Lengden nå til i tredje sporet. Nummer 7 Impala Sun som kjøres litt på sikkerhet. I utgangen av den siste svingen her kommer 4 good vibes foran nummer 3 Galina Diamond. 5 Dame Bessie. Lengre 7 Impala Sun. Det er good vibes som prøver et rykk, tar opp jakten, gjør nummer 3 Galina Diamond. 4 good vibes, her kommer 3 Galina Diamond på lette ben. 4 good vibes, 3 Galina Diamond, 4 good vibes!